Finnes det noe mer mellom himmel og jord? Kan man kommunisere med det ukjente? Vi har samlet en gruppe unge mennesker som i løpet av de neste 12 ukene skal gjennom en spirituell reise og forsøke å finne sitt indre jeg. Vinneren mottar en karmarenselse samt en indre ro som ikke kan måles i noen kjent valuta. Hei, hei. Jeg heter Martha, 22 år, snart 23, er fra Trondheim. Jobber og studerer i Oslo, studerer sosiologi, lærer noe om menneskapet i, i fellesskap. Jeg heter Camilla Haugen, er 21 år, bor i Oslo, på Sankthanshaugen, veldig fint sted. Jeg går mediekommunikasjon på høyskolen, og jeg er nå på det siste året, siste semesteret. Så det er veldig spennende. Hei, jeg heter Namra, jeg er 25 år. Jeg studerer vel på en måte egentlig arabisk, men jeg har tenkt å melde meg av det for å melde meg opp til sånne enkeltemner som hinduismen og hekseri og trolldom i reformasjonen fra 1700-tallet til i dag. Og så spiller jeg faktisk i et gulldraktband, der vi har på sånn kondomdrakter i gull. Det er elektronika inspirert av planetene. Ja, jeg heter Kevin. Jeg bor i Oslo, 20 år. Opprinnelig fra Tønsberg. Jeg går på mediekommunikasjon på høyskolen og tar en bachelorgrad. Så jeg er nå ute i mitt andre år, har ett år igjen. Som person så tror jeg folk at, jeg er ganske genert. Men det er jeg egentlig ikke. Når du blir kjent med meg så kan jeg være ganske livlig. Jeg begynte å handle litt mer økologisk. Litt mer i bruktbutikker, lev litt renere, da sidestill meg fra alle de tingene, og så ta tingene, og så på en måte fjerne seg fra det, og bare liksom finn det som er i meg. Ellers så er jeg et sånt kombi-reservert sosialt menneske, som elsker å være rundt mennesker, og være sosial, gjerne en 3-4 dager i løpet av uka. Over det så blir det fort for mye. Da liker jeg godt å ligge under dyna og være servert og ikke gjøre noen ting. Jeg gikk ut på kjøkkenet, alt var helt normalt. Gikk inn på rommet igjen, og da var det noen som hadde flyttet på et glass. Det sto på et bord, og nå sto det da i vindueskarmen. Om du spør meg om utenomjordiske vesener, så kan jeg til en viss grad være åpen, men om du spør meg om at et glass rører seg, eller en skje bøyer seg, eller noen står opp fra graven og kommer for å hjemsøke deg, og det eneste de har lyst til er å flytte et glass inn i huset ditt, så er jeg nok litt mer skeptisk. Jo, fordi linjene er jo, er jo satt, mens tarotkort er jo sånn oppdikta malerier som har kommet nå. Og så pluss, de forandrer seg jo hele tiden, jeg vet ikke om dere har lagt merke til det, men de forandrer seg faktisk. Hele veien. Vi er på det stadiet når mennesker møtes, vi er på det stadiet, og det har litt med når du da kommer inn i voksenlivet og får de taggene og liksom blir påvirket av verden rundt deg, så blir du med en gang fientlig. Ja, de andre deltakerne, fine folk. Jeg synes hun Martha virker veldig sånn god og snill, en person jeg kanskje kan stole på. Camilla virker veldig søt, men jeg ser for meg at hun er en typisk person som kan svikte meg og bare liksom stikke en kniv i ryggen min. Det er en god blanding av sånn hva skal jeg si, hippie-religiøse og identitetskriser. Og Kevin er vel egentlig liksom litt skeptisk til. Bare jeg fikk ikke helt positive vibber fra han da. Jeg har en følelse av at det kanskje kan bli et sånn kjærlighetsforhold mellom Kevin og Camilla, for jeg er veldig god på, når det gjelder kjærlighetsvibber, så er jeg der liksom, og der merker jeg at det er et eller annet hvertfall. Når vi skal være inne såpass lenge, så man har jo behov da. Så sånn sett så tror jeg det kan bli spennende å se, absolutt. Man sier, jeg er ikke her for å finne kjærlighet, eller love, som de sier i Amerika. Jeg er her for å finne meg selv. Og hvorfor jeg kommer til å vinne? Nei, det har jeg ingen kommentar på akkurat nå. Vet du hva premien er? Nei, det vet jeg ikke.
Jeg vet ikke hva premien er, men jeg antar jo det er noe sånn kjempestort, sånn 1 million kroner eller en reise. Vi vet ikke. Jeg kommer til å vinne det programmet her, fordi jeg kommer til å finne meg selv. Jeg kommer til å lære utrolig mye. Og jeg tror det er det dommerne setter pris på i det programmet her. Så jeg er ikke her for å finne meg selv, jeg er ikke her for å komme i kontakt med de døde, jeg er ikke her for å bli frelst, jeg er her kun for å vinne. Det er Tines særste bonding.